Denne figuren viser en prosess karakterisert ved selvforsterkende mekanismer eller tilbakekoblingseffekter. En ond sirkelprosess, for å bruke dagligtale. En slik selvforsterkende prosess blir iverksatt hvis segregeringskreftene blir sterkere enn integreringskreftene. I figuren er segregeringskreftene beskrevet, parallell kulturutvikling med parallelle verdisett, økende frafall i skolen, økende arbeidsløshet, økende kriminalitet og økende generell polarisering i samfunnet. I denne prosessen er det svært sannsynlig at ekstremistiske krefter mobiliseres, høyreorienterte, venstreorienterte og religiøse, og disse kreftene inngår i segregeringsprosessens akselererende karakter. Et annet innlegg skal jeg se nærmere på integreringskreftene, og spesielt se på hvorfor det kreves en proaktiv politikk for å skape en utviklingsprosess der integreringskreftene er sterkere enn segregeringskreftene.